Ja, folkens, da det 2. desember, og Nordvestnytt har rigget seg til oppe i Øvre Plysby, her mot redaktøren, og nå i dag så skal vi ha trekking til julekalenderen vår. Det skal vi gjøre, og spørsmålet vi har i går, det var om en julesong, noen strofer fra en julesong, og det var «Vi tenner våre lykter». Ja, da sitter jeg og skirer på hva mange som har vært med i julekalenderkonkurransen vår i går. Og det var mange som har vært med, og mange som har ringt på siden vår, og det er vi glad for. Det er 128 stykker som har svaret rett, og julesongen vi skulle fram til, det var «Vi tenner våre lykter». Det har vi gjort oppe i Plysby nå, her er det lyst og fint, lall om det er mørkt. Vi har selvfølgelig ordnet oss med en trekke-app. Der vi har fra 1 til 128, og nå skal vi trekke. Og vinneren vårt nummer 7. Vi har selvfølgelig premia. Det er næringslivet i kommunen vår som har vært så gavmild i disse adventstider at de har sørget for premien vår. I dag skal vi trekke et gavekort fra Gunnar Strand, rett og slett Strandklær. Et gavekort på 200 kroner, og så i tillegg så har vi en kaffemaskin. Verdens beste kaffemaskin står det på, og nå har jeg kjøpt på nett en gang i tiden, så jeg ikke har lært meg å bruke, så kanskje de klarer å bruke den i stand. Så vi hyver på den i tillegg, og så skal jeg, hvis vi finner en nordvestlig kopp og en refleks og noe greier, så legger vi på det også, og så skal vi se om vi er raus her i adventstida selvfølgelig. Og nummer 7, som av de 128 da, det er Grete Ørsal har vunnet! Grete Ørsal! Gratulerer, Grete! Følg med i dagens konkurranse. I dag skal vi finne ut på luke 2, kan Smøla spille oppryksfinalen mot på Freibanen. Svaret på den, så er vi en ny trekning klar i morgen. Fortsatt god forjulstid til alle sammen.